Så er det rundingen, og her skulle vi ansa etter at vi lesa hva det vi skulle runda det til. Her stendra vi skulle runda det til 2 decimaler, det vil si vi skulle ha 2 tøl at han fyrir komma. Og da vi skulle ha 2 tøl at han fyrir komma, så er det faktisk bare 100 parstander som nuttjotell i hese fyrnum, og 1000 parstander som 6 tøl i hese fyrnum, som vi visner. Det vil si at det 2 tøl her, det bare vi fri et øre gok. Så vi tenker at det som 6 tøllene er. Det mer enn 5, og det blir hattar et større. Og om hattar blir et større, så blir hattar sjående eisen et større til hattar en nødgjortel. Så hattar urslut i 1, 2, 4, 8, 0. Og legg merke til at hattar 0 er ikke ånøyt. Det vil bli noen 2 decimaler, og tog skulle det være 2 decimaler at han fyrer. Så vi kjøter adressen, 24,0935, vi tar 1000 personer, det tror jeg, og ta 120,000 fremme for. Så dette utslutte 24,09.